Hvilke oppgaver har du som daglig leder i Birken AS? I Birken AS så er jeg i navnet daglig leder, det vil si at jeg har en flott stab av ansatte som jeg leder i det daglige arbeidet. Og min oppgave er å forsøke å få de til å gjøre jobben sin best mulig, og da må jeg liksom lage rammevilkår og utstyre de med de mulighetene for å lykkes i jobben sin. Og sammen, hvis vi klarer det, så fungerer jeg som leder. Hva tror du Birkebeinerrittet har å si for sykkelinteressen i Norge? Ja, Birkebeinerrittet er Norges største ritt. Vi har hatt en nedgang over noen år, men vi er fortsatt et veldig stort ritt med mange tusen deltakere. Og det er veldig viktig at vi får gjennomført vårt arrangement. Veldig mange som sykler har Birken som mål og drømmer om å komme seg over fjellet her fra Rena til Lillehammer. Hva gjør Birken til et spesielt ritt som mange kommer tilbake til? Ja, mange vi snakker med sier at det er noe spesielt med Birken. Det er helt fantastisk å komme hit til Rena og oppleve stemningen kvelden før og spenningen på startstrekk på lørdag. Så er det et fantastisk liv over fjellet. Og mange sier at det er helt spesielt med å komme også i målgangen i Lillehammer i olympiske omgivelser mellom Håkonshall og Kristinshall. Og kjenne på følelsen av å være sliten, men samtidig veldig fornøyd med å ha kommet seg over fjellet. I år er det 10-årsjubileum for Ultrabirken, det 100 km lange stirittet. Hvordan ser du på fremtiden til dette rittet? Ja, jeg tror at det å sykle på sti ute i naturen og oppleve det flotte birkebeineriket vårt fra området mellom Rena og Lillehammer er noe som interessen vil øke rundt. Vi merker jo at det er litt trender, at færre nå sykler på asfalt, men ønsker seg mer ut på sti, og vi får også bedre sykler nå for å sykle på sti, så jeg tror at det å stisykling er noe som kommer til å vokse fremover. Birken har flere nyheter i år. Hva er planene for fremtiden? Ja, hvem vet hva fremtiden bringer. Vi har en veldig viktig tradisjon å bringe videre. Vi er jo en del av en sagn om et kongsbarn som ble brakt over fjellet på starten av 1200-tallet. Og det er veldig mye av Birken som skal bringes videre, men Birken må også inn i en ny tid med nye generasjoner deltakere, med litt andre preferanser og forventninger til hva sykkelritt skal være. Hvordan ser deltakerantallet ut i år? I år så er vi omtrent som i fjor. Det vil si at det er godt over 7000 stykker som skal ta seg over fjellet her fra Rena til Lillehammer på selve hovedrittet. Og sammen med Halvbirken, ungdomsarrangementene og barnearrangementene våre og Ultra så er vi godt over 9000 syklister under Birkebeinerrittet i 2019. Og hvordan kan dere rekruttere flere deltakere? Det er et meget interessant spørsmål. Og kanskje noe av det vanskeligste å svare på. Vi merker dessverre at interessen for sykkel blant de aller yngste er dalende. Birkebeinerrittet er Norges største ritt. Vi må sammen med de andre rittene i Norge og sammen med Norges sykkelforbund sette oss ned sammen. Hva kan vi gjøre for å rekruttere flere unge mennesker til å velge sykkel som en del av det å røre seg og mosjonere?